Velkommen til en ny vlogg fra... Ok, nå ser man ikke hvor vi er da. Men vi er i Larvik, fordi dine foreldre har flyttet hit. Og det er jo ganske gunstig for oss, for her er det jo veldig fint. Så nå er vi på sommerferie, og skal ut og løpe i 3 timer. Venter bare på din bror, som er litt treg. Det er 5 minutter siden vi skulle reist. Og jeg er jo ganske tidsnok av meg, så jeg var klar. 8:30. Det er faktisk litt utrolig. Ja, helt utrolig. Jeg er klar når det er felles. Det er bare når det er bare meg. Da går det litt senere. Så vi skal løpe 3 timer. Du har planlagt flytte. Vi får se hvordan det går. Det var akkurat det jeg skulle si. På en måte, det kan... Altså, går det bra, så får jeg jo ikke noe ros. Jo. Det kan jo bare gå dårlig, på en måte. Ja, det er noe. Men, og så skal vi være her. Innstillingen er at det kommer til å gå dårlig. Ja, det er det jeg forventer. Der kommer han. Her er han. Så det er litt flott spray. Ja, flott. Det var derfor du var litt treg. For det er flott her. Masse flott, sies det. Økologisk flott spray. Hør nå. Ok, nå har jeg en bit. Flott skal det være. Ok, da gir jeg meg til dag, ikke jeg. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there. It is, such a crazy man, beautiful, beautiful world out there. På gang. Ingen? Var det et par ved sokka dine? Var det det nå? Ja. Bare fått 12 flott hittil. Tror du det var 14? 14? Ellers er turen bra, da. Ja, ja. Klasse tur. Se her, da. Wow. Er det her du får farges fra? Nei, det er det ikke. Jo. Det er det. Jeg trodde det ikke var det. Nei, det er noe som farges kilde. Åja, det er en par kjent. Ja, jeg tror de henter opp etter at det har vært... For at det oppkommer? Det er jo ikke kulsyr i det vannet der. It's a joke for right. Men du vet en av de der drikkene i... ikke Pellegrino. En av de andre. Ja. Det er naturlig kulsyre. Er det sant? Ja, for de kommer opp fra en sånn underjordisk kilde, ja. Med kulsyre. Det er ganske kult. Jeg må finne ut av hvilken der. Er det en på B? B. B. Bechamel. For en løypesjef, liksom. Men vi må jo tilbake til hovedstien, da. Denne her? Er du sikker på det? Stoler ikke så mye på løypesjefen. Ja, jeg er jo... Vet du hva jeg er? Jeg er realistisk, basert på tidligere erfaring. Så må jeg være skeptisk til rute. Sånn her. Der, ja. Kanon. Fikk det på film, ja. Hey, if you got it on tape, you can get it in cash. American Funniest Home Videos. Dramatisk badding.
Oi, oi, oi. Fine neglene. Jeg tenker at de neglene, de må ut på YouTube, liksom. Verden må få se. Wow. Men vi kan jo bekrefte at det her må jo være Norges klareste ferskvann. Og siden jeg badet i fullt andrekk, så er jeg egentlig klar for å løpe allerede. Hvordan føltes det? Ærlig. Du måtte jo gå klassisk, siden du hadde tatt med deg de raske rulleskiene. Det er ikke lov, altså, å bli med på rulleskitur og så ha raske rulleski. Det går ikke. Nei. Men nå har vi spist is. Og det var klart at det var jo is i fokus. Så det var ikke mulig, det var ikke tid til å ta opp kamera. Det er liksom litt som å ta bildet av et godt måltid, og så har man spist opp måltidet før man rakk å ta bildet av det. Det tenker jeg, det er trivsel. Ja, trivsel. Ja. Så nå skal vi sjekke ut Stavernfestivalen, som begynner i dag. Skal vi forbi der nå? Vi går kanskje ikke helt forbi. Yeah. Vi hører uansett konserten hjem. Akkurat nå er det mest inspisering av trebåter. Da ser jeg da. Det er livet det. Tute rundt i en trebåt. Tenker jeg vi har definisjonen på først yte. Fornøyd. Så nyte. Verdensklasse. Rett i tricepsen. Ja. Oi, oi, oi. Se da. Åh, kjent. Altså, jeg er ganske fornøyd med løkkonsistans her, altså. Er det Instagram-bilder på deg, eller? Story? Nei, Insta-friendly. Ja. Så jeg skal legge det ut på TikTok. Hashtag sommerlunch i Larvik. Altså, bare snike med litt grønnsaker og frukt som på siden her. Så har man klasselunch. Og for øvrig så er det jo verdens enkleste pannekaker. Det er jo, hva er det oppi? Det er banan, egg og valgfri type mel. Hva hadde jeg oppi i dag? Litt havre, gryn, kikertmel, quinoa-mel, bokvetemel, en mix av alt som var her egentlig. Kanskje litt salt. Kardemomme, litt bakkepulver for å få det litt fluffy. Mm. Steker litt smør. Du ser vi er bestevenner. Marco, er vi bestevenner? Ja, se. Vi er bestevenner. Litt navlelo. Ja. Ja. Blir du lurt? Nå har jeg lyst til å gi etter. Nå var det knallhår i hodet. Kjell er ikke så knallhår i hodet. Kjell, altså din far, tror at Kjell og Marco er bestevenner. Men i realiteten er bare at Kjell er den som gir Marco mat. Han bare bestikker, bicha. De er gode venner, da. Mm. Det er litt farlig at jeg har fått den isen der på nesten de fleste. Jeg vet det. Det er for godt. Men heldigvis er det på en pinne, så det er bare den isen. Alle vet jo at hvis vi hadde hatt en hel boks, hadde vi jo spist opp hele. Mm. Både du og jeg. Og så hadde det blitt dårlig stemning, og det kranglet om hvem som skulle ha. Måtte kanskje krige litt med han her. Men vi har jordbær også, da.
Det handler om balanse. For en utrolig balanse. I Svilbær. Det er bratt, altså. Jeg kjenner det vikker her, altså. Det er noen prosent opp her. Kom igjen. Heia, heia. Å, setter inn støte. Er det litt sånn Alberto Contador-slenging her, eller? Altså, elskuter. Det er livet, det. Jeg må gjemme handskene mine. De er hemmelige. Og så er det ikke noe. De er hemmelige inntil videre. Exciting! Ja. Men nå er en ny dag, ny rulleskitur. En dag uten rulleskitrening, en dag uten mening. Det mener jeg faktisk ikke. Men det er jo kanskje Norges fineste sted å gå på rulleski. Er du ikke enig? Jo, helt klart. Ja, det er helt klasse. Og motivasjonen er jo høy, for nå er vi litt på vei tilbake på turen. Vi har gått i 1.40. Og er liksom snudd på vei tilbake. Og så skal vi bare gli innover mot Larvik. Avslutte på en kafé som heter Hungry Hearts Café. Med litt lunsj. Så et bad. Og da er klokka 12, liksom. Det er jo en ganske perfekt formiddag, vil jeg si. Du er jo ganske pigg, som vanlig. Nei, men jeg har raskere ski. Ja, det har du faktisk. Så jeg bare står her casual hjemme med handskene mine. Og så etterpå så må jeg hjem da. Hjem til våpenet. Det er litt seit å tenke på nå, faktisk, men det er jo ganske hyggelig i Holmenkollen også. Det er et begrep. Bare tatt av seg skiskoene på kafé, da. Ja, men... Det var deilig. Jeg følte det sommerferie, selv om man egentlig er på jobb. Sier vel kanskje mer om jobben. Rulleski avsluttet med... Et godt måltid. Og på hjørnet her, en liten kaffetreat etterpå. Hungry heart. Mm. Jeg har til og med kokebokkaffe. Så jeg er jo... Larvik. Leverer det, altså. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there.